Vi skal nå se på et likningssystem. Lars spør tante Lise hvor gammel det er. Tante Lise svarer, til sammen er vi to 54 år. Tar vi min alder og trekker fra din alder, får vi 30 år. Sett opp et les et likningssystem og finn ut hvor gammel tante Lise og Lars er. Ja, så tante Lise kan vi kalle for A. Og så kan vi kalle han her Lars, kaller vi for B. Og da har vi to ukjente, og vi vet at A pluss B, altså tante Lise og Lars sin alder, til sammen skal være 54. Da har vi lagd vår første ligning her, kan vi kalle for 1. Og så vet vi at den neste ligningen må være at hvis vi tar tante Lise sin alder, som vi kaller for A, minus alderen til Lars, som er litt yngre, så skal vi få 30. Da har vi et ligningssystem som vi kan løse i GeoGebra, eller vi kan løse med innsetningsmetoden, eller grafisk, eller i CAS. Og hvis vi nå prøver denne innsetningsmetoden, så kan vi finne et uttrykk her for eksempel A, som vi kan sette inn i den første ligningen. Hvis vi bruker den andre ligningen her, finner et uttrykk for A, da har vi at A er lik 30 minus B. Hvis vi flytter B-en over på andre siden, så har vi at A er lik 30 pluss B. Og det kan vi sette inn i den første ligningen vår, sånn at vi får for A her, så får vi 30 pluss B er lik 54. Og hvis vi da i den første ligningen her, nå har vi satt inn for A her, altså 30 pluss B, men vi må også huske å plusse på den siste B-en her. Så 30 pluss B innenfor A, og B-en er bare B som før. Da har vi fått en ukjent her i den første, og da kan vi løse den første. Da har vi at 2B, det er lik 54 minus 30, så det er 24. Og da må kun B, vi deler på 2 på begge sider, være lik 12. Og da har vi egentlig funnet Lars sin alder, som er 12 år. Og da vet vi at hvis vi setter det i den likning 2 her, altså A lik 30 pluss B, så får vi at A er lik 30 pluss 12, og da får vi at A er lik 42, som var tante Lise sin alder. Og så kan vi dobbeltsjekke da at det blir 54, og 42 pluss 12, det burde bli 54. Som skal være til sammen. Så da har vi løst den med innsettingsmetoden. Vi kan også løse denne grafisk. Da tar vi frem GeoGebra. Og siden den ikke er så glad i A og B'er, så kan vi i stedet for A pluss B 54, så kan vi kalle tante Lise sin for X for eksempel, og Lars sin for Y. Og si at x pluss y er lik 54. Og den neste her da, a minus b er lik 30. Så det blir jo x minus y lik 30. Så det eneste jeg har gjort nå er å bytte ut a med x'er, og y er b. Da har jeg to ligninger. Og så går jeg inn i GeoGebra. Og ser her på ta vekk denne her kasten her, sånn, og ser at disse her skjærer hverandre i et punkt her, som ser ut som det ligger på rundt 42, ja, hvis vi husker riktig. Vi kan bare ta skjæring, og ser at x er 42 i det punktet her, og y er 12. Og siden x var tante Lise sin alder, som er 42, så er det alderen til Lise. Og
Lars var Y, som 12 år. Og vi ser jo at det samme svar som vi fikk i sted. Så der har vi en grafisk løsning. Siste metoden å bruke CAS. Trykker vi her på vis og trykker på CAS. Kan ta vekk grafikkfeltet da. Og skriver det samme inn. X pluss Y lik 54. Det var den første ligningen. Og X minus Y lik 30. Så merker jeg de to. Holder inn i shift her. Og merker de to. Og trykker X lik. Og får at alderen 42 på Lise og 12 på Lars. Takk.